Første og andre derivasjonstesten. Første derivasjonstesten, som er at den første deriverte er lik null, brukes til å finne mulige kandidater til ekstremalpunkter. Andre derivasjonstesten, som er at den andre deriverte er positiv eller negativ, brukes for å sjekke om kandidatene fra første derivasjonstesten faktisk er ekstremalpunkt eller ikke. Ekstremalpunkt eller ikke? Spørsmål. Er det alltid slik at når man setter at den første deriverte lik null, så finner man ekstremalpunkt? Svar? Nei. Å sette en første deriverte lik null representerer ikke alltid et ekstremalpunkt. Eksempel. Funksjon f av x lik x i tredje, som er et tredjegradspolynom, ser slik ut når vi plotter det. Da ser vi at den første deriverte lik null får x lik null. Det betyr at når x lik null akkurat her, så er også en deriverte lik null, for akkurat der er det flatt. For x lik null så er det akkurat flatt. Men x lik null er ikke et ekstremalpunkt for funksjonen, fordi dette punktet her er verken et maksimumspunkt eller et minimumspunkt. Det er altså et sadelpunkt, heter dette her. Men det er ikke et maksimum eller minimumspunkt, altså det er ikke et ekstremalpunkt. Konklusjon. X lik null er ikke et ekstremalpunkt selv om den første deriverte er lik null. Altså, når den første deriverte er lik null, så behøver det ikke å være et ekstremalpunkt. At den første deriverte er lik null er kandidater til å være ekstremalpunkt, og så må vi gå en runde til for å sjekke om de faktisk er det eller ikke. Fra eksempelet på forrige side så vi at den deriverte var lik null, altså den første deriverte var lik null, men at det ikke var nok til å garantere at vi har et lokalt ekstremalpunkt. Altså, om den første deriverte i et punkt C er lik null, så betyr det ikke alltid, ikke nødvendigvis, at vi har et lokalt ekstremalpunkt for x lik c. Men omvendt er derimot alltid tilfellet. Dersom vi har et lokalt ekstremalpunkt, så vet vi med sikkerhet at den første deriverte er lik null. La oss formulere dette her. Altså, et lokalt ekstremalpunkt x lik c, dersom vi har det, så er det alltid slik at da må den første deriverte være lik null i det aktuelle punktet c. Den siste implikasjonen, det vil si den her, formulerer vi i en egen setning. Setning. Første derivasjonstesten. Lokale ekstremalpunkt. Anta at f av x er en kontinuerlig, det vil si sammenhengende, funksjon. Dersom vi har et lokalt ekstremalpunkt, for eksempel ved x lik c, så betyr det alltid at den første deriverte i det aktuelle punktet er lik null. Spørsmål. Hva betyr første derivasjonstesten i praksis? Jo, når vi skal finne lokale ekstremalpunkt, så setter vi først den første deriverte lik null. Og så løser vi denne ligningen med hensyn på alle x alene, altså vi finner alle x-ene som er bestemt av denne ligningen. Det er ikke sikkert at alle disse x-ene som er bestemt av denne ligningen representerer ekstremalpunkter, men de er mulige kandidater til å være det. For å sjekke om disse kandidatene faktisk er ekstremalpunkter, så må vi utføre en ny test, nemlig andre derivasjonstesten. Lokale ekstremalpunkt, andre derivasjonstesten.
For å sjekke om kandidater til ekstremalpunkt er lokale eller ikke, så må vi utføre andre derivasjonstesten. Setning. Andre derivasjonstesten, lokale ekstremalpunkt. Anta at f av x er en kontinuerlig, det vil si sammenhengende, funksjon. Dersom vi har et lokalt maksimum ved x lik c, altså maks, så er det alltid slik at den første deriverte i det aktuelle punktet c er lik null, og den andre deriverte i det aktuelle punktet er negativ. Dersom vi har et minimumspunkt, minimum, ved x lik c, så er det alltid slik at den første deriverte lik null, og andre deriverte i det aktuelle punktet c er positiv. Det er flere måter å formulere andre derivasjonstesten på. Formuleringen ovenfor, som vi nå nettopp presenterte, er ekvivalent med formuleringen som vi nå skal gjøre. Setning. Andre derivasjonstesten, lokale ekstremalpunkt. Anta at f av x er en kontinuerlig, det vil si sammenhengende funksjon. Dersom vi har et lokalt maksimumspunkt ved punktet x lik c, så er det alltid slik at den første deriverte av f i punktet c er lik null, og at den første deriverte i punktet c skifter fortegn fra pluss til minus. Og dersom vi har et lokalt minimum ved et punkt x lik c, så er det alltid slik at den første deriverte i det aktuelle punktet c er lik null, og den første deriverte skifter fortegn fra minus til pluss. Altså, legg merke til det at her går vi fra minus til pluss, mens her går vi fra pluss til minus. Så det ene dreier seg om maksimumspunkt, og det andre dreier seg om minimumspunkt. Vi skal se noen eksempel på hvorfor det er akkurat sånn som dette her nå, og når vi ser eksempel på det, da skjønner vi hvorfor dette her er naturlig at det er sånn. Eksempel. La oss se på følgende 50-gradsfunksjon. F av x lik 3x i femte minus 20x i tredje pluss 20. Når vi plotter den, f av x som funksjon av x, så blir den, ser den senest sånn ut. Finn de lokale ekstremalpunktene til f av x. Løsning. Da har jeg skrevet ned f av x her nå, så vi har den lett tilgjengelig. Så finner vi kandidatene til ekstremalpunktene ved å se på den første deriverte, altså første derivasjonstesten. Da tar vi den første deriverte av f av x, som er denne funksjonen. Da satt vi altså deriverte av funksjonen denne, som vi bare setter inn, skal vi derivere med hensyn på x. Da bruker vi hovedregelen, nemlig at dersom f av x er på formen ax i nt, altså et polynom, så er den første deriverte gitt ved dette her, at eksponenten går ned dit nå, og med n minus 1. Da får vi her nå at den femmeren går ned, så det blir 3 ganger 5, x i 5 minus 1, den treeren går ned hit nå, og vi får 3 minus 1 i eksponenten. Og en derivert av 20 er jo lik 0. Da får vi, og nå skal vi altså finne x-ene, da får vi her nå 3 ganger 5 er 15x i fjerde, 20 ganger 3 er 60, og så har vi her x i andre. Nå skal vi løse med hensyn på x alene. Da har vi følgende ligning, og den siste ligningen her kan vi faktorisere. Altså vi har 15x i fjerde minus 60x i andre, den kan faktoriseres. Da kan vi sette 15x i andre utenfor. Og da kan vi bruke distributive lov og gå baklengs for å sjekke at dette stemmer. Nemlig 15x i andre ganger x
i andre er x i fjerde. Så tar vi 15x i andre ganger 4, som blir da 60x i andre. Altså at dette er det samme som dette, og da har vi bare faktorisert. Men denne x i andre minus 4 kan vi faktorisere ytterligere, fordi at det er en kvadratsetning, nemlig x i andre minus 4, det er det samme som x i andre minus 2 i andre, og det er jo en av kvadratsetningene, så da kan vi skrive det her som x minus 2, x pluss 2. Og hvis du ikke husker det, så se tilbake på videoen om kvadratsetningene. Dermed så kan den grønne her, x i andre minus 4, faktoriseres som x minus 2 ganger x pluss 2. Da har vi faktorisert så mye som vi kan. Og da ser vi, når vi har faktorisert så mye som vi kan, at det er tre løsninger til ligninga den første deriverte lik null. Fordi at vi har funnet at dette her er den første deriverte som er lik den der, skal være lik null. Det er for å finne alle kandidatene til ekstremalpunkt. Altså, den første deriverte av x som er lik den her, er lik null. Og den er lik null dersom x-en er lik 0, den der, eller dersom x-en er lik 2, den der, eller dersom x-en er lik minus 2, den der. Altså, vi har tre kandidater til ekstremalpunkt. Dette er figuren for funksjonen vår. Og da ser vi at når vi ser på x lik minus 2, la oss bare se litt på grafen her nå, bare for å få en feeling med hva vi skal regne på. For nå skal vi regne på det her analytisk, altså gjøre det ved regning. Men la oss bare se en feeling med hva det her betyr geometrisk før vi går videre i regninga. X lik minus 2, det har vi her, altså på dette punktet. Der ser vi også at vi har at den deriverte lik 0, altså at det er flatt akkurat på toppen der. Så den virker fornuftig. Når vi har x lik 0, det vil si at der er også funksjonen lik flat, akkurat i dette punktet. Så det er også en kandidat på et ekstremalpunkt. Så til slutt har vi x lik 2. Det er jo her nå. Men vi ser også at der er også funksjonen lik 0, altså funksjonen lik flat. Så vi har altså 1, 2, 3 kandidater til et ekstremalpunkt. For det er tre plasser på grafen der den første deriverte er lik null, altså tre plasser på grafen der funksjonen er flat. Stigningstallet er null, altså den første deriverte er lik null. På der, der og der. For å sjekke hvilken av disse tre kandidatene som representerer et lokalt ekstremalpunkt, så må vi se på den andre deriverte. Da må vi se på den andre deriverte, evaluert på punktet x lik minus 2, x lik 0 og x lik 2, alle de tre kandidatene som vi har. Da regner vi ut den andre deriverte, altså da tar vi å derivere med hensyn på x, den deriverte av x. Altså vi deriverer to ganger. Så den andre deriverte betyr å derivere to ganger. Men den første deriverte har vi allerede regnet ut, den var jo 15x i fjerde minus 60x i andre. Og det vi da gjør er at vi setter den første deriverte inn dit. Så det er den. Og så gjør vi en derivasjon til med hensyn på x. Altså vi skal derivere hele den her derivert med hensyn på x en gang til. Da får vi at den fireren går ned, og vi får 4 ganger x i 4 minus 1, og den toeren der går ned, så vi får 60 ganger 2 ganger x oppe i 2 minus 1. Da får vi 15 ganger 4 er 60, og så har vi x i tredje der, minus 60 ganger 2 er 120x. Da bruker vi andre derivasjonstesten og regner ut. Men la oss huske på noe og husk at en andre deriverte var 60x i tredje, 120x fra forrige slide. La oss bare skrive den her, så vi har den lett tilgjengelig. Så tar vi en andre deriverte av funksjonen for den første kandidaten, x lik minus 2. Den er da 60 ganger minus 2 i tredje,
minus 120 ganger minus 2. Og når vi setter inn det her i kalkulator, så får vi minus 240, altså negativt. Det impliserer, ifølge andre reversjonsregelen, at x lik minus 2 er et lokalt maksimum. Fordi andre derivasjonstesten sa at dersom den andre deriverte er negativ, så tilsvarer det et maksimum. Nå må vi gjøre akkurat det samme en gang til, men i stedet for x lik minus 2, så må vi ta de to også resterende punkter, nemlig x lik 0 og x lik pluss 2. La oss gjøre det. Vi bruker andre derivasjonstesten. Og igjen, husk vi bruker at andre deriverte, regner vi ut, var 60x i tredje minus 120x. Da evaluerer vi en andre deriverte for punktet x lik 0, som var altså en av de tre kandidatene. 60, 0 i tredje minus 120 ganger 0, det er jo lik 0. Og det er verken negativt eller positivt. Det betyr x lik 0 er verken lokalt maksimum eller lokalt minimum. Og da ser vi her at andre derivasjonstesten sier ingenting om det tilfellet når den andre deriverte er akkurat 0. Den sier bare noe om når den andre deriverte enten er negativ eller positiv. Så andre derivasjonstesten feiler i det tilfellet når andre deriverte er akkurat lik 0. Så her kan vi ikke si verken eller. Så det er ikke et maksimum eller et minimumspunkt, det er noe annet. Så det siste punktet er, vi evaluerer den andre deriverte for punktet x lik 2. Da ser vi at vi får 60, 2 i tredje, minus 120 ganger 2, som er 240, altså positivt. Det impliserer, ifølge andre derivasjonsregelen, at x lik 2 er et lokalt minimum. Det ser vi fra setninga om andre derivasjonstesten, fordi at når den første deriverte lik 0 og andre deriverte er positiv, da snakker vi om et lokalt minimum. Det er det vi sier her, lokalt minimum. Man kan også sette opp et fortegnsskjema for den første deriverte, og bruke den alternative formuleringen av andre derivasjonstesten. Men da må vi faktorisere først. Altså, det vi gjør nå er å regne ut oppgaver på nytt igjen. Samme oppgaver på nytt. Men vi bruker da den alternative formuleringen av andre derivasjonstesten. Og for å gjøre det så må vi bruke et fortegnsskjema for den første deriverte. Og for å gjøre det, bruke fortegnsskjema for den første deriverte, så må vi faktorisere den første deriverte først. Den første deriverte er lik 15x i fjerde, x i fjerde skal det stå der, 60x i andre. Da kan vi faktorisere den som er 15x i andre, x minus 2. Det gjorde vi tidligere også. Og da så vi at det der er andre kvadratsetning, som vi kan skrive lik den her. Og hvis du er usikker på hvorfor x i andre minus 4, som er lik x i andre minus 2 i andre, er lik x minus 2, x pluss 2, da kan du se på en av videoene til kvadratsetningene som vi har sett på tidligere. Men nå har vi altså den på faktorisert form. Og når vi har den første deriverte på faktorisert form, da kan vi sette opp et fortegnsskjema for den første deriverte. La oss gjøre det. Da har vi en første deriverte på faktorisert form. Og vi har altså tre nullpunkt. Det er x lik minus 2. Det har vi nullpunkt der. X lik 0. Da har vi nullpunkt der. Og vi har x lik 2, som er nullpunkt der. Dermed så blir fortegnsskjemaet vårt følgende. Vi har da minus 2, som er den. Vi har 0, som er den. Og vi har 2, som er den. Da tar vi først og ser på faktoren 15x i andre. Da ser vi på den der nå. Og nullpunktet for den der, det er jo x lik 0. Det er altså den der. Og da ser vi at
x i andre, 15x i andre, den er positiv over hele fjøla for alle x, bortsett fra x lik 0, der er 0. Så den faktoren er grei. La oss så ta den neste her, x minus 2, som har altså nullpunkt ved x lik 2. Så ser vi på dette leddet her, og ser det at der har vi et nullpunkt for denne faktoren. Og hvis x-en som vi har her er større enn 2, så er x minus 2 positiv. Men hvis vi har x-en er mindre enn 2, så har vi her nå negativt. Så tar vi neste ledd, som er x pluss 2. Den tar vi og diskuterer her. Og den har nullpunkt for x lik minus 2. Og den er negativ til venstre for minus 2. Og den er positiv til høyre for minus 2. Da har vi satt opp et fortegnskjema for alle tre ledda. Og så da ser vi at positivt gange negativt blir totalt positivt. Og da ser vi at positivt gange negativt gange positivt blir totalt negativt. Positivt gange negativt blir totalt negativt. Og positivt gange positivt gange positivt er positivt. Da ser vi at produktet av disse tre, som er altså den første deriverte, altså den der, det gir positivt, altså på vei oppover, stigningen på vei oppover i dette intervallet, negativt i dette intervallet, og positiv stigning i dette intervallet. Så den første deriverte er positiv her, på vei oppover. Den første deriverte er negativ, eller null her nå, altså på vei nedover. Og den første deriverte er positivt her, altså på vei oppover. Og det ser vi stemme, for hvis vi nå ser her, så har vi x lik minus 2. Da ser vi at når vi er her, så er vi på vei oppover. Når vi er til venstre for minus 2. Når vi er til høyre for minus 2, da ser vi her at vi er på vei nedover. Bortsett fra akkurat der er det 0, men så er vi på vei nedover igjen. Helt til vi kommer til den tredje og siste kandidaten. Da ser vi at denne deriverte er positiv, og altså stigningen er positiv, og vi er på vei oppover igjen. Så da ser vi her nå at her går vi fra positiv til negativ. Da er det et lokalt maksimum. Her går vi fra negativt til positiv, og da har vi et lokalt minimum. Så dette er et lokalt maks. Dette er et lokalt minimum, og det punktet der tilsvarer dette, og det punktet der tilsvarer dette. Så, ifølge andre derivasjonstesten, så er da, når den første deriverte skifter fra positivt til negativt, da har vi alltid et lokalt maksimum. Når den første deriverte skifter fra negativt til positivt, da har vi alltid et lokalt minimum. Dette er det vi skrev i setningen, og nå repeterer vi andre derivasjonstesten for tredje gang for å se dette her. Nemlig at når vi har et lokalt maksimum, da er det alltid slik at den første deriverte er null, og den første deriverte skifter fra pluss til minus. Når det er fra pluss til minus, da har vi altså et maksimum. Når vi har altså et lokalt minimum, da er det alltid slik at den første deriverte er lik null, og den første deriverte i det aktuelle punktet C skifter fra minus til pluss. Da har vi et lokalt minimum. Da har vi gått gjennom andre derivasjonstesten på to måter, både den første metoden ved å ta en andre deriverte, og den andre metoden ved å se på når første deriverte endrer fortegn fra pluss til minus, eller fra minus til pluss. Det er to likeverdige
metoder og to alternative formuleringer av andre derivasjonstesten. Og da ser vi også det at x lik minus 2, det tilsvarer her, er et lokalt maksimum. Så det ser jo fornuftig ut. Og så ser vi her at x lik 2, det tilsvarer et lokalt minimum. Og det ser jo fornuftig ut, og det ser jo også til å stemme grafisk. Så da ser vi at andre derivasjonstesten ser fornuftig ut og stemmer med det grafiske bildet.